Hei alle sammen, her kommer mine tips om hvordan man skal farge håret sitt. Dette er rommet mitt, jeg har ikke så mye plass, men vær så god, her er mine tips. 6 tips om hvordan man skal farge håret sitt. Nummer 1. Hårfarge eller varmebehandling. Når du har farget håret ditt, kan du ikke gjøre noen annen ting til håret ditt. Altså, ikke bruk hårføner, ikke bruk krølltang, ikke bruk rettetang. Bare hårfarge og ferdig med saken. Nummer 2. Ikke kam håret ditt når det er våt etter at du har farget håret ditt. Håret ditt er veldig, veldig sensitivt. Når du skal kamme håret ditt, det kan bli som tuggegummi, altså ikke gjør det. Og det er også bedre at du ikke skal gå til frisøren, fordi frisøren har ikke tid for å vente til håret ditt er ganske tørt, ikke sant? Altså, du må farge håret ditt selv, og vente til neste dag, til håret ditt er ganske tørt, før du skal kamme det. Nummer 3. Ikke bruk pulverfarge. Du skal sjekke i pakken om det inneholder pulverfarge. Og hvis det er sånn, da skal du ikke bruke denne pulverfargen. Nummer 4. Ikke vask håret ditt mer enn 1 time i uken. Igjen, når du vasker håret ditt mer enn 1 time i uken, skal det bli som tuggegummi, og det er ikke godt for håret ditt. Til slutt, mer enn 3 nyanser lysere eller mørkere, og du skal få problemer, identitetsproblemer. Du skal få spørsmål til deg selv, hva skal jeg ta på meg som klær, hva slags make-up skal jeg bruke, altså når du har farget håret ditt, 3 nyanser lysere eller mørkere, da får du en identitetskrise. Og du skal til psykolog. Vær så god, disse var mine tips. Jeg håper at det var nyttig for noen. Takk for at du så på denne videoen, og ha en fin dag videre. Ha det bra!